Hei folkens, Marør her, og velkommen til episode 5 av den ultimate reisen. Og vi ser at vi foreløpig ligger i divisjonen her med 9 poeng, og vi mangler da 4 poeng for å vinne titelen, 1 poeng for å sikre opprykket vårt, men selvfølgelig vi kommer til å gå for ligatitelen i episoden her. Så alt vi trenger er egentlig en uavgjort og en seier. Så er vi klar for ny divisjon. Men i første kampen så skjer det svært litt i løpet av første omgangen egentlig. Vi går til pause med 0-0, og dere så statistikken der. Så vi går til andre omgangen og setter i gang den, og da heller blir det ingen mål. Og kampen ender til slutt 0-0, og det var en utrolig kjedelig kamp egentlig. Som du ser så var det noen sjanser, men det var ikke sånn vanvittig store sjanser sånn sett. Men vi får med oss i hvert fall 1 poeng, så det har ingenting å si om vi da klarer å vinne neste kamp. Så har denne røvertkampen ingenting å si. Men vi skal hente inn en ny spiller, og da skal vi hente inn sentral offensiv midtbanespilleren Emanuelsson. Og så henter vi inn en ny sentral midtbane i Nangolan fra Roma og Belgia. Så sånn her ser laget vårt foreløpig ut. Vi mangler 2 plasser å bytte ut. Så går vi inn i en ny kamp. Da vi møter det her laget som ser ut som at det er starten på et League A-lag, eller League 1-lag. Men i første omgangen så skjer det absolutt ingenting. Målløst da også, og vi går til pause 0-0. Setter i gang andre omgangen og håper på noen flere mål da. Vi får den første muligheten her med Ibarbo som legger ballen inn til Emanuelsson, som header ballen i mål og skårer i debutkampen sin. Og det er ingenting som er som å skåre i første kampen med en ny spiller, da vet du at denne spilleren kan du stole på, og du føler at du har gjort et bra kjøp. Men i det 89. eller 90. minutt, så går motstanderen min i angrep og skårer. Og det var ufattelig surt å slippe inn et mål helt på slutten av kampen her, når jeg bare trengte 3 poeng, og 1 poeng hadde egentlig ingenting å si, sånn sett. Så vi prøver oss på en kickoff glitch her. Ballen havner faktisk til Ibarbo, som får avslutta. Han får avslutta igjen, og til slutt så går ballen ut til corner, og våres aller siste mulighet til å få med oss 3 poeng og sikre opprykket våres, eller sikre ligatittel. Og da legger vi ballen inn, og han er fanget med keeperen, og han gjør en ufattelig stor feil egentlig. Hedder ballen, og Gamberini klarer ikke å sette ballen i mål. Og da forsvinner håpet vårt ut av kampen her, og jeg hadde utrolig lyst til å vinne kampen her og spare meg for en kamp til egentlig. Og ja, har vi jo selvfølgelig vunnet kampen her, så har vi jo vært klar for ny divisjon i neste episode. Men det blir jo da ikke, som gjør at vi blir nødt til å spille en ny kamp. Og det var litt surt å måtte gjøre det, men vi satt inn på Stiga, som var fit for en ny kamp, og da kommer vi opp imot laget her, som ser ut som starten på et Chelsea-lag, egentlig, eller et Premier League-lag, med innslag av 2 Bundesliga-spillere og en Championship-spiller, Asuo Koto. Så setter vi i gang den kampen, og motstanderen min kommer aller best i gang når keeperen min bestemmer seg for å være komplett retard, ikke ta ballen og la Skyrle sette ballen i mål. Det var ufattelig irriterende, men det er jo ingenting annet vi kan gjøre enn å rett og slett score mål. Og vi er veldig heldige egentlig med målet her. Ballen spredt veldig våres vei. Og til slutt så er Martin som setter ballen i mål til 1-1. Og da kjører vi egentlig på videre. Nok en gang utrolig heldig med å ballen spredt våres vei, og da er det Emanuelsson som setter inn målet, som gjør at vi går opp i ledelsen, og da blir jeg veldig fornøyd. Vi fortsetter å kjøre på, og skal sette inn spikeren i kista, og den er det Helder på Stiga som får æren av å sette. 3-1, og da er det veldig liten mulighet for at motstanderen min skal komme tilbake igjen. I stedet så tar vi og kjører rett i angrep, og setter inn 4-1 med Ibarbo, og da er den definitive spikeren spikret inn i kista, og vi går ut av kampen her med
4-1-seier og 3 poeng, som gjør at vi er sikret, eller vi har vunnet ligatittelen da. Og vi er klar for ny divisjon i neste episode. Så det er veldig bra. Vi får med oss 3000 coins etter at vi vant ligatittelen, som vi skal bruke i neste episode. Så det er bare å vente og se til den episoden. Hvis du likte episoden her, så legg du en like, abonnerer. Hvis du er ny på kanalen, så får du med flere videoer fra meg. Så snakkes vi i neste video, kan det bli. Ha en fin av videre. Ha det bra.